Takk, president. Jeg vil da stille følgende spørsmål til helse- og omsorgsministeren. Nasjonal strategiplan for arbeid og psykisk helse 2007-2012 utløste ressurser til tiltak knyttet til en stadig økende gruppe unge. Å etablere nye tilbud for mennesker med psykiske lidelser krever grundige forberedelser og varsom tilnærming, og er ikke minst en langvarig og skjør prosess. Spennende tiltak er nå etablert, og erfaringer viser at nye grupper unge kan få hjelp til å fullføre studier og mulighet til å delta i arbeidslivet. Hvordan vil statsråden sikre ressurser til fortsatt innsats når planperioden utløper? Statsråd Anne-Grete Strøm-Eriksen, vær så god. Den foreliggende nasjonal strategiplan for arbeid og psykisk helse er en viktig satsing som skal videreføres ut 2012. Det er Arbeidsdepartementet og Helse- og omsorgsdepartementet som er ansvarlig for strategiplanen, og planen gjennomføres i fellesskap av Arbeidsdirektoratet og Helsedirektoratet. Selv om det er 1,5 år igjen til at strategiplanen utløper, så har de 2 departementene og direktoratene allerede startet arbeidet med å vurdere hvordan oppfølgingen av satsingen skal gjennomføres. Og jeg tar sikte på å komme tilbake til Stortinget med en redegjørelse om saken i statsbudsjettet for 2012. Svein Harberg, vær så god. Ja, president, jeg takker for svaret og var redd at det var noe sånt som var svaret. Disse sykdommene med depresjon og angst er altså en av de raskest voksende helseplagene. Dette prosjektet har tatt sikte på å forebygge uførhet, og et viktig bidrag der er å bidra til at unge mennesker fullfører utdanning. Og nå er det etablert slike prosjekter. På Universitetet i Agder har jeg hatt gleden av å besøke det prosjektet som er der. Der det altså er ansatt en egen person gjennom dette prosjektet for å følge, for å støtte, for å oppmuntre, og som gjør at nye unge kan fullføre utdanning. De har startet på et langt løp. Det som er viktig for disse personene, både ansatte og brukere, er jo en forutsigbarhet. Og for det i budsjettet for 2012, altså i oktober-november 2011, er jo veldig sent, fordi at her trengs det langsiktig satsing. Ser ikke statsråden den utfordringen? Statsråd Strøm-Eriksen, vær så god. President, men jeg har jo nettopp sagt at dette prosjektet skal jo videreføres ut 2012. Og så er det jo da, så vil det jo være fra 2013 og videre man skal se på videreføring. Og jeg må jo med all respekt si at jeg mener jeg har svart på spørsmålet. Representanten spør hvordan vil statsråden sikre ressurser til fortsatt innsats når planperioden utløper. Den utløper altså da, den skal videreføres ut 2012, og så i budsjettet for 2012, altså nesten 1,5 år før 2013, så vil vi orientere om hvordan dette skal videreføres og hvordan det skal satses videre. Og her må jeg bare si også at her er det 2 departement som er inne, og Arbeidsdepartementet er faktisk tyngre inne enn Helsedepartementet med 250 millioner, og vi har 225 millioner og 25 millioner på Helse- og omsorgsdepartementet som forvaltes via Helsedirektoratet som utøver dette arbeidet. Svein Harberg, vær så god. Ja, president, jeg hørte hva statsråden sa, og forstår at det da antagelig kommer noe tekst i budsjettet for 2012. Det som er den store frykten for de som er i dette systemet, og for ikke snakke om de som ikke er i systemet, det er jo at dette skal ende opp som et av de ordinære Nav-tiltakene. Dette er en gruppe som krever forutsigbarhet og ressurser, og som er stadig voksende. Ved universitetet, eller ved studentorganisasjonen i Oslo sin helsetjeneste, var det altså 1200 stykk som fikk avslag på psykologitime siste semester. Og av disse så var det altså 10% som ikke fikk senere i semesteret, men som måtte vente til neste år. Det er altså en voksende gruppe her og nå som virkelig trenger oppfølging, og som må vite at de kan få hjelp fremover. Det er et langt løp. Vil statsråden ta det på alvor og løfte dette prosjektet, ikke bare komme tilbake til det i budsjettet med en kommentar? Statsråd Strøm-Eriksen, vær så god. President, altså jeg er helt enig med representanten i at dette er en viktig målgruppe, og en viktig gruppe som absolutt trenger støtte og veiledning. Og derfor, så vidt jeg har hørt fra dette prosjektet, så er det et godt prosjekt. Det er mange gode tiltak, og det er et godt prosjekt.
Så altså planperioden ut 2012. Og så sier jeg at jeg kommer tilbake i budsjettet for 2012, altså i begynnelsen av oktober, så vil representanten få en orientering om hvordan dette tenkt videreført fra 2013. Og så må jo vi gjøre alle vurderinger av prosjektet også i forhold til hvordan skal dette være i fremtiden i forhold til andre tiltak. Og der det jo, etter det jeg forstår, også en utstrakt bruk av frivillige som bistår i ulike prosjekter her rundt omkring. Alt dette må vi få en oversikt over før vi kan si hvordan dette skal videreføres fra 2013. Men at det en viktig målgruppe, det jeg helt enig i.